landslaget for reiseliv. Hva med dem? De fyller 75 år. Her legger han seg. Her legger han seg. 75 år i år. Ja, du, det vet jeg. Jeg håper å si det vet jeg, det hadde vi jo bestemt å snakke om. De har gitt ut en sånn en plakat, en poster. Er det ikke fin? Reiseliv av gammel fin årgang. De fyller altså 75 år i år. Det er forskjellige gamle... Ja, vi ser litt lokomotiver og litt gamle måter å reise på. Ja. De har fått skrevet seg en vise. Ja. Til Øystein Sunde. Mm-hmm. Som Øystein Sunde skal synge. Og han får hjelp av... Nå må jeg være flink. Han får hjelp av Ole Paus og Anne-Karine Strøm. Og den kommer nå. Når byen ligger som en klam på en foten, som en mavesur i glemme tenner og klør, og når kanarieøyn har gått av moten, fordi det ser ut som Stovner bare litt lenger sør, og når papirbunken på skrivebordet vokser fortere enn heisen på Grand Hotel, og når datteren din vil kjøpe bokser fordi Paul Simon sang den sangen forleden kveld, da er det slutt over og ut. Da kan du dra langt herfra til Vestlandet. Nei, det blir for langt, det vet du. Til Kløfta. Ja, det er litt kort. Til Dundas. Det blir for varmt. Hvor enn da? Ja, til Vestlandet for eksempel. Det er for langt. Kløfta da. Er for kort. Er for kort. Dundas da. Nei. Det er for varmt. Varmt da. Ja, hvor enn da da? Til Valdres, Valdres. Kast det på knallerten og kom deg til fjells. I Valdres, Valdres. Der er med grøt i middag og spekermat i kveld. I Valdres, Valdres. I restauranten slipper du smoking og pels. Du kommer inn lips med Valdres og slips. Og utringa ryggsekk og øreklips. Og rumpa i fatta og beinet i gips. Der får du de beste ferietips. Det er Kristoffersen en drømmen om Elin og Viggen er bra for din. Da er du da som takk skal du ha. Da er du da som takk skal du ha. I Valres, i Valres. Der tyter i Jotunheim og gammel tradisjon. I Valres, i Valres. Der peser det byfolk med dårlig kondisjon. I Valres, i Valres. Turistkontoret ligger på Fagernes stasjon. Der kommer en vips med Valres og slips. Og utringer ragsokk og øreklips. Og rumpa i fatta og beinet i gips. Der får du de beste ferietips. Oh, no.